Mamma. Leker du oppå mamma? Henrik leker. Hva driver Marte med da? Marte leker også, sant du gjør? Marte synes det er utrolig gøy å se på Henrik når han leker. Så er det kjent? Og ikke sitte oppå Marte. Det vil gjøre litt vondt, Henrik. Nei. Oi, det er litt vondt her, Henrik. Det er litt au. Ja. Det kan gjøre litt vondt, for Henrik er litt tung. Henrik, hva har du gjort for noe nå? Har du vært ute og lekt? Nei. Hvem har du lekt med da? Vanlig. Det er ikke vanlig det. Hvem har du lekt med da, Henrik? Daddy. Tøyser Henrik med deg. Tøyser Henrik med deg, Marte. Oi! En gulp. Au! Du, Henrik, hvem er det du har lekt med da? Hvem er det du har lekt med? Hvem er det du har lekt med? Hvem er det du